Oi, jo folkens, jeg kommer til en helt ny video på denne kanalen. Og ja, to gipskinnene igjen. Du kommer ut videoer, altså hele tiden. Minst hvor vi er da, så kommer du ut hver dag. Og jeg håper du liker denne videoen, da her på Skype. Så, here we go. Der vi er. Så fikk jeg et nytt skin i går. Det der skinnet. Og så fikk jeg nå i sted, fikk jeg en ny sånn der sniper. Se her. Se, ok, den er kul. Jeg synes det er kul. Så er det bare å hoppe inn i et game. Hallo, da er det bare å do some parkour. Det var ikke mange personer som kom inn. 13. Men det er en større sjanse for å vinne. Ja, jeg klarer ikke balkonen. Jeg er jo bedre i balkonen enn i gamen, liksom. Nei. Ja, det var lite. I sted spilte jeg et game før jeg tok på kamera, så spilte jeg et game, og da kom jeg faktisk på tredje plass. Da var det knytt litt området. Nei, jeg vil opp. Nå. Jeg skal være her. Ok, det var løp. Oi, fant en vinegrønn på fersken. Det er bra lyd. Med en gang. Svann! Hva? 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 Ok, jeg er helt alene her. Ok, jeg vet ikke. Den ut av hun er det beste. Som går an. Ja. Oi, herlig. Jeg skulle være oppe. Jeg liker å være oppe i høyden og snøpe folk. Å, det var en snøpe som var litt bedre. Bedre sniper. Jeg lurer sikkert på hvorfor jeg har lagt å spille her og ikke for meg. Det er bare lurt. Jeg lurer om. Aha. Nå kan jeg snakke. Jeg må se. Oi. Det lägger. Hallå. Det är det. Second chances are about to run out. Kom igen. Det är nästan. Ska träffa. Oj, det är någon som har. Nå, han der snakker også. Si. Åh, hva som er det med? Åh! Headshot. Åh, han så jo ikke det. Jeg tok headshot nå.
Har ikke skudd. Har ikke skudd. Å, jeg hadde ikke skudd. Men det er ikke noe mer. Der, ser jeg. Kan jeg kill you? Og snipe you! Jeg må finne skudd. Det er rett. Det skal treffe. Sånn som det er. Skjøtt. Skjøtt er han. Nei! Du må ikke skjøtte først. Jeg har ikke nok skudd. Jeg må ha skudd, jeg må ha skudd, jeg må ha skudd. Han bare må da. I need it. Oh! Nå har jeg i hvert fall litt annet. Fem igjen. Hadde vært et gil. Ja, det her er dårlig. Hvis jeg vinner, så er det så ufortjent. Nei, det er ikke noe. Det er litt ufortjent. Jeg gjemmer meg. Jeg er syk feil. Rett i noe. Hva er typisk at det kommer inn nå? Jeg liker ikke å være i høyden. Sånn du. Hvorfor skal du ha? Nå har jeg så god. Tenk hvis jeg vinner. Nei! Nei! Han sniper meg på et skudd. Jeg kom på andre plass. Wow, han var god. Ok, vi ses i neste runde. Men jeg kom på andre. Der ja. Startet vi. Veldig snart. Åh. Det har gått igjen så sykt god. Jeg vil spørre deg.
som bare reparerer. Ok, folkens, da er vi der. Åh, yes! Jeg elsker snipers! Jeg elsker de, det får litt opp med. Det jeg tenkte var, jeg ville komme litt ned med denne greia så jeg kan fly bort på den. Så skal jeg nesten snipe. Jeg sykler det. Jeg snipe. Bare nå må jeg ha litt... Nå har nok skudd vært her. Det er bare å ha en skudd her. Så her er en ball, skudd. Så her. Nice. Oi, oi. Da snakker jeg. Åh, ja. Du var bedre ut. Du må si. Da er det ikke. Nå kommer det her. Jeg må bare jump litt rundt og hopp. Hopp, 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 hopp. Prøv å bli agitant. Ok, det her er kult. Det her er veldig kult. Det var det første du skjedde inn. X trampoline are about to start. Og her liksom. Kom ut av øynene. Kom til pappa. Hvorfor fikk jeg ikke kille? Helt sikkert, hvor ble han da? Ser han ikke? Er de blind? I helvete! Skal jeg skyte han, sa han? Bang, bang, bang! Skal til det her. Hvor ble han ikke? I helvete ikke! Bare skjult ut. Hvordan er det? Der. Nei. Åh! Jeg traff han! Det er helt sikkert. Der er stavet. Jeg skjønte at jeg var på vei. Hva var det? Brr, brr, brr. Det går fint, jeg fant det. Pick up the girl. Skal jeg ta den? Nei, jeg har ikke funnet. Hæ?
Nei, vi vinner. Skal jeg ta den? Ja. See you later, alligator. Et minutt. Åpne deg, jeg var liten. Reparer. Lørdag rykker, søndag rykker. Kalvete. Keep it, Jorel. Nei! Oh my god, det der var så sinnssykt nærme. Herregud, altså. Det var sinnssykt nærme. Og så klarte jeg ikke det. Det er alltid sånn at jeg er så sykt nærme, og så klarer jeg det. Å, herregud. Denne runden skal jeg klare det. Denne runden må jeg klare det. Jeg må ikke, men... Jeg må jo vinne en gang. Hvorfor er det så lite område? Jeg tror jeg blir den første som skal lande. Jeg blir den første som skal lande. Nei, jeg blir ikke mer. Skudd. Det må jeg ha til... Ha! Her går han! Det finnes noe litt veien til runde. Jeg elsker Pokémon. Jeg elsker Pokémon. Du kødda, Anna. Du kødda. Nå er det det beste lute. En gang. Trille Willy, kom deg unna! Er det faktisk noe som lander oppi her? Er det faktisk noe der? Den siste var det så sykt dårlig. Men så dårlig var det kald og den siste. Røra drikker som det er et bare. Nei, jeg kommer ikke opp. Det låter ikke jeg har gjort. Se på meg. Okay. Her blir det en evig fight her oppe. Fredag drikker, lørdag drikker, søndag reparer. Jeg finner jo ikke veien opp. Det går jo ikke an på den. Eller jo faktisk. Alt går an. Nei! Wow. Kan jeg snipe den her? Er det jo rein røv? Aha! Vet du? Nei, han. Hva skjer du? What the? Den du sa. Hello, my friend. Thank you.
ser at han blir så skit av det. Han gang. Jeg sitter og jeg skal laps. Er du Philip Sniper? Det er navnet mitt. Nei, Philip Sniper. Oi, oi, oi. Jeg må langt av å gå. Jeg må langt av å gå, fordi jeg heter Kåre. Løp, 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 løp. Å, en ball. Vann. Hvordan i alle dager? Ja, på deg. Ok, men uansett. Dette var det for i dag. Og vi ses i neste video. Ha det.